Tenk deg at du våkner I morgen tidlig. Kroppen kjennes stiv som en stokk, og smertene bare iler gjennom ryggen ved hver minste bevegelse. Heldigvis så går det jo fort over det. Men tenk, tenk om det ikke gikk over. Tenk om smertene var der I overmorgen også når du våkna. Og dagen etter. Og dagen etter. Dager blir til uka. Uka blir til måned. Og måned blir til år. Og du blir ikke bedre. Dette her, det en kapsel som inneholder sukker. Og dette her, det et helt vanlig sukkertøy. Hvordan kan det ha seg til at denne kapselen kan virke på smerte, mens denne ikke kan det? Det det jeg forsker på. Placeboeffekten handler om at forventninger med på å redusere smerte. Og når vi skal undersøke placeboeffekten I praksis, så må vi først påføre smerte. Denne termoden kommer til å gi deg varme pulser på 46 grader Celsius. Jeg vil at du skal rangere smerten du opplever på en skala fra 0 til 10, der 0 ingen smerte, og 10 uutholdelig smerte. Vi vet at placeboeffekten fungerer godt I labben. Og dette må kunne utnyttes I behandling av smertepasienter. Smertepasienter de bruker mye medisiner for å holde smertene sine I sjakk. Men vi vet jo at medisiner de har bivirkninger. Og disse bivirkningene de kan ha alvorlige konsekvenser for pasientene. Så finnes det da en måte å få disse medisinene til å fungere bedre, slik at vi kan klare oss på litt mindre, og dermed også få mindre bivirkninger. Det har jeg tenkt til å teste ut. Jeg skal teste ut en ny behandling på en gruppe med smertepasienter, der jeg skal redusere dosen med medisiner til halvparten. Og den delen som jeg tar bort, den skal jeg erstatte med placebo. Men hvordan kan dette fungere like godt som å knaske vei på bare smertestillende? Nøkkelen ligger I den informasjonen som pasientene skal få om behandlingen. Dersom jeg klarer å få dem til å forvente smertelindring, så kommer de sannsynligvis også til å oppleve det. I tillegg så smertepasienter utrolig motivert til å bli smertefri. Og denne indre drivkraften har jeg tenkt å utnytte til deres fordel.